Hei, velkommen inn på denne direkte sendingen som jeg har for deg i dag. Og i dag så skal jeg både dele litt som jeg har på hjertet mitt, og jeg skal også si litt om et seminar egentlig som jeg skal ha utover, ja, utover høsten og utover vinteren. Kanskje til og med helt frem til sommerferien, jeg vet ikke. Men jeg kommer til å sende noen sånne, ja, noen sånne deler av det seminaret, også som ukens undervisning, sånn utover høsten og utover våren. Og dette seminaret det kalt for full gjenopprettelse. Og det går ut på nettopp dette her, at Jesus han kom for å gjenopprette oss både ånd, sjel og legeme. Gud ga oss ikke bare en billett til himmelen for at vi skulle bare komme til himmelen, men Gud ønsket at vi skulle ha det godt her nede nå også. Og faktisk til og med Johannes snakker om det. For 3. Johannes også sier det at du elsker det, jeg ber om at du må ha det fra framgang i alle ting, og være ved god helse slik som også din sjel har det godt. Så jeg tror det er Guds vilje for oss at vi skal ha det godt på alle områder i livet. Og jeg opplevde at det er så mange mennesker som ikke har det godt. Som opplever et vanskelig liv. Et liv der de egentlig bare ønsker å komme til himmelen, egentlig. Og hvis det ikke var for kanskje at fordi de kanskje er gift, eller fordi de har noen som de bryr seg om, så kanskje de til og med hadde tenkere de baner om å til og med ta sitt eget liv. Og det er mennesker som gjør det. Til og med kristne som gjør det. For de føler at livet gir ikke noen mening her nede, her og nå. I denne boka her sånn, så er dette her er gode nyheter. Det er ikke dårlige nyheter. Det er ikke triste nyheter, men det er gode nyheter for oss. Og dessverre så er det mange kristne som ikke kanskje har gitt det bildet av Gud, av denne boka, at dette her er gode nyheter. Og den personen som du leser om, og som du kan bli kjent med i denne boka, er gode nyheter. Og det er mange som dessverre ikke har oppdaget det, som fremdeles sitter fast i det jeg kaller for religion, og så videre, og så videre. Og mange de sitter fast i seg selv, de også sier ned på seg selv, de fordømmer seg selv, og de tenker at de ikke er noe verdt, at ikke du, de er noen ting. De tenker ofte at de er kanskje halvt onde, halvt gode. Og det er noe av det som de siste par tiårene, faktisk før det, så underviste man egentlig ikke så mye om det. Men det er faktisk en undervisning som har kommet inn kanskje de siste 50-60 årene, så har denne undervisningen kommet inn mer og mer. Og denne undervisningen går ut på dette her, at du er halvt god, halvt ondt. At det er noe som du har både noe som heter kjødet, som er en ond del av deg, og du har ånden på en måte som er den gode delen av deg. Og det er faktisk en slags teologi som har kommet inn de siste 50-60 årene, kanskje 70, jeg er ikke helt sikker. Men det er kommet inn på det i løpet av de årene. Hvis du leser for eksempel litt gamle oversettelser, du kan se de oversettelsene faktisk. Hvis du leser litt eldre oversettelser av Romerne 8, som snakker en del om kjødet for eksempel, så vil du finne ut at de underviser, eller de har oversatt det på en litt annen måte, og har oversatt det forskjellig. Det er en del ord som de bruker, som dette med kjødet, dette med noen har oversett tatt kjødet og brukt et annet onde natur eller noe sånt nå. Og de har blandet det med Romerne 8, med å leve i ånden, og at vi er i ånden og er i kjødet og så videre. De har blandet det litt rande. Og det er en ting som jeg ikke skal gå inn på nå, men jeg tar det med i dette seminaret som jeg skal ha, som heter Full gjenopprettelse. Så jeg ønsker egentlig bare, og i dag så ønsker jeg bare å gi deg en liten smakebit på det. For jeg ønsker å forklare en del ting av de tingene der. For det tror jeg er en nøkkel for gjenopprettelse. En nøkkel for gjenopprettelse er at vi forstår hvem vi er. At vi forstår i sannhet hvem vi er. Og i det siste også så har jeg sett noen ting. Og det er at natur og identitet ikke er helt det samme heller. Identitet er på en måte den du er. Den personen som du har skapt til å være. Natur er mer på en måte det åndelige. På en måte litt mer åndelig. Ikke sant? Vi ønsker å ha, eller vi snakker om at vi har fått del i guddommelig natur. Og vi snakker om at vi skal bli lik Jesus, og vi snakker om det å bli lik Jesus. Men skal vi bli lik ham på en måte så at vi er kopier av Jesus på en måte, i hans væremåte, på en måte, hva skal jeg si for noe, identitet også. At vi alle er på en måte en type mennesker. Hvis det er god flink til å spille piano, så skal alle være flink til å spille piano, eller spille gitar, så skal alle må spille gitar, eller alle må synge rent, og så videre. Det er litt forskjell på det med identitet og natur.
Og jeg tror at vi har fått ta del i guddommelig natur. Og jeg tror at det, før vi ble kristne, så hadde vi en natur som var en natur som kalte for syndenatur. Men når du ble en kristen, så fikk du en ny natur. Så ble du et nytt menneske. Så ble du en ny skapning. Og du har fått del i guddommelig natur, og du har fått del i Guds natur. Og det er to forskjellige naturer. Men din identitet var den samme hele veien. Selv om du ikke var en kristen, så hadde du en identitet. Du var fremdeles, jeg var fremdeles Tore, ikke sant? Jeg var en uke i livet mitt, da jeg ikke vært kristen. Og jeg var fremdeles Tore den ene uka jeg var ikke kristen. Jeg mistet ikke min identitet som Tore. Jeg har fremdeles passet mitt, ikke sant? Og hvis du ikke hadde vært kristen hele livet, og på et tidspunkt at du ble en kristen, så var det ikke sånn at du plutselig skiftet identitet, og til og med ikke i personlighet som direkte. Selv om synd, selv om denne naturen kan prøve å forme deg på en måte, som ikke er deg egentlig. Denne syndenaturen for eksempel, eller noe som kalles for kjødet, det er noe som kalles for kjødet, vil prøve å programmere deg til å tenke feil om hvem du er, og tenke feil om din identitet. Så det er liksom bare sånne smakebiter som jeg gir deg her nå. Og jeg kommer til å forklare disse tingene egentlig bedre i dette seminaret som jeg har kalt for full gjenopprettelse. Og allerede nå så kan du, hvis du går inn på bibelundervisning.com, etter hvert så skal jeg legge ut en link også der du kan melde deg på dette seminaret. Men for nå så kan du gå inn på bibelundervisning.com, og der sånn så er det en link der du kan få oppdateringer. Så gå inn på der du kan få oppdateringer, det skal være på første siden, så er det en link til at du kan få oppdateringer fra bibelundervisning.com. Og når dette seminaret er klart, så skal jeg sende deg en e-mail. Og følg meg også på Facebook, jeg har en Facebook-side som heter Bibelundervisning, gode nyheter for knuste hjerter. Så følg med på Facebook også, du kan følge med på min profil også, jeg kommer til å legge det ut på offentlig på min profil også etter hvert. Når dette seminaret er klart. Og jeg har faktisk allerede begynt på det. Jeg er inne i del 7 allerede. Jeg har tatt det opp, så det er et opptak. Og det vil komme sånn utover høsten, så vil dette seminaret komme. Også jeg skal prøve å ha litt som ukens undervisning, men jeg vil også legge det ut på sidene mine, både på bibelundervisning.com, og jeg har også noen sider som heter nettbibelskolen.com. Så jeg kommer til å legge ut dette seminaret. Og der deler jeg egentlig med deg noen av disse nøklene. Og jeg var syk også i 10 år, fysisk syk, og det hang sammen med det psykiske. Nettopp dette at jeg ikke så hvem jeg var. Jeg så ikke min sanne identitet. Jeg trodde jeg var en slags yin-yang-kristen. En god hund, ond hund, eller sånn svart hund, hvit hund på en måte på innsiden. Og det var faktisk en del av det som gjorde meg syk, at jeg trodde det om meg selv. Jeg foraktet meg selv, så ned på meg selv, og så videre. Og jeg bare ønsker også å ta med noe her i dag, som var med på å oppmuntre deg i dag. Og fordi noen ganger så har vi, det er skriftet som vi ofte er litt redd for å lese. Det er spesielt Galaterne. Galaterne 5. Resten av Galaterne er egentlig ganske greit, for det er det som snakker om at vi ikke skal være under loven, og på en måte så er det ikke så vanskelig å forstå Galaterbrevet egentlig. Men når det kommer litt ut i Galaterne 5, så er det en del som sliter. Og i dette seminaret så kommer jeg til å forklare også Galaterne 5 litt nøyere. Men la meg bare ta en sånn liten sånn smakebit her sånn nå, fordi Galaterne 5 handler blant annet fra 19 til 24, så snakkes det om kjødets gjerninger, og det snakkes om åndens frukter. Og det som gjør at vi ofte er litt redd for på en måte å lese Galaterne, jeg var redd for det, men i mange år så var jeg redd for Galaterne 5. Fordi jeg likte ikke å lese det. Jeg pleide å på en måte skynde meg å lese gjennom det fort. Fordi en av grunnene var nettopp at jeg var redd for at jeg var i kjødet. Jeg var redd for at jeg var... Fordi jeg av og til merket at jeg var sint. Noen ganger så var jeg sjalu. Ikke sant? Jeg hadde urene tanker av og til. Hadde misunnelse. Jeg gjorde ikke alle disse tingene som står her sånn, men jeg hadde en del av dem. Og jeg tenkte at det kanskje det er meg, kanskje det er, og jeg blandet det litt med identitet også. Og tenkte at kanskje dette er meg, kanskje dette her er hvem jeg er egentlig. Og hvis jeg følger det, så skal jeg ikke arve Guds rike. At de som gjør slike ting, skal ikke arve Guds rike. Jeg gjør slike ting av og til. Av og til så er jeg misunnelig, og jeg tror at du kan gjenkjenne deg i det også. Kanskje du er misunnelig på noen. Kanskje du er sjalu. Kanskje du blir sint, fort sint på noen. Sinne som ikke er bra.
Og hva, på en måte, er du da I kjødet, og da du da på en måte, altså, arver du ikke dagens rike, du ikke på vei til himmelen, hvis du faller inn I, hvis du gjør disse tingene? Jeg tror det står litt annerledes på litt forskjellige oversetter, de som gjør disse tingene, men her I vers 21. Men jeg var redd for dette her. Jeg var redd for dette skriftstedet. Men la meg si dette her. At du ikke en yin-yang-kristen. Du vet at religion har forvrengt dette her. De fleste religioner de snakker om dette her, at vi en slags yin-yang. I buddhismen så det for eksempel et eller noen som heter yin-yang. Det svart og hvitt, ikke sant, som I ett. Og noen tenker om oss kristne at vi det. Og vi blander faktisk andre ting, andre tankeganger, denne verdens tankemåte, adopterer vi på en måte til oss, og vi prøver å putte det inn I Bibelen. Men det står faktisk ikke det der. Det mange som har lest Galaterne 5, og de leser vers 24, og de kommer ned til, ja, de kommer ned til vers 24, og så leser de dette her, at den som tilhører Kristus må korsfeste kjødet. Det står ikke må korsfeste kjødet. Vet du om du klar over det? Det står ikke det. Og jeg har hørt kjente, veldig kjente predikanter. Hvis jeg sier navnet, så vil vi garantert vite det. Jeg har hørt kjente predikanter som har sitert sagt at ja, det står I Galaterbrevet eller Romerbrevet at vi må korsfeste kjødet. Hvor I Romerbrevet og hvor I Galaterbrevet det står at vi må korsfeste kjødet? Ikke et eneste sted står det at vi må korsfeste kjødet. Det står at det noe som vi allerede har gjort. La oss lese det. La oss lese Galaterne her. Kjødets gjerninger åpenbare. Det ekteskapsbrudd, hor, urenhet, skamløst utukt, avgudsdyrkelse, trolldom, hat, stridigheter, sjalusi, vrede, selvhevdelse, splittelser, apartier, misunnelse, mord, drukkenskap, umoralsk festing og andre slike gjerninger. Om disse gjerninger sier jeg dere på forhånd, slik som jeg også sa til dere tidligere, at de som gjør slikt skal ikke arve Guds rike. Og så kommer han til åndens frukter. Og så sier han at men åndens frukter kjærlighet, glede, fred, tålmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet. Og så det den oversettelsen her som sier saktmodighet og selvtukt. Men saktmodighet betyr egentlig ydmykhet. Og selvtukt betyr egentlig selvkontroll. Egentlig det bedre oversatt egentlig. Selvtukt et liksom litt sånn gammelt ord. Så jeg ikke helt sikker på hvorfor jeg brukte den oversettelsen. For jeg leste den oversettelsen her. Men selvtukt handler om selvkontroll. Og slik loven ikke imot. Loven ikke imot slike. Og de som tilhører Kristus har korsfestet kjødet med dens lidenskap og lyster. Du har allerede gjort det. Og siden vi I ånden, så la oss leve ved ånden. Og la meg bare si dette her. Du har ikke en yin-yang. Du har ikke en yin-yang kristen. Du har ikke både et kjød og en ånd. På en måte. Det ikke en ond side ved deg selv, det en god side av deg selv. Den onde siden, se her sånn, det står at det på korsfestet med Kristus. Så det ikke deg lenger, det ikke din natur, det ikke din identitet. Og det ikke din natur lenger. Og du vet at du kan egentlig finne ut av hva min natur var før. Jo, min syndenaturen, slik syndenaturen var, det var slik som kjødets gjerninger Det var ekteskapsbrudd, hor, urenhet, skamløst utukt, avgudsdyrkelse, trolldom, og så videre, stridigheter, vrede, sinne, og misunnelse, mord, og så videre. Det var slik som, dette slik som kjødets gjerninger Når du levde I kjødet. Og hvis du leser noen oversettelse, så vil du bli forvirret, for noen ganger så står det I kjødet, men du ikke I kjødet, du kan følge etter kjødet. Du kan følge etter den måten å tenke på, og kjødet kan påvirke deg, men kjødet ikke deg. Det ikke din natur, det ikke din identitet. Og dette trenger du å få tak I. Og det derfor en av grunnene til at jeg har dette seminaret, fordi jeg ønsker å innprente dette her sånn, og forklare det det enda bedre. For kanskje du sitter nå og tenker, hva det han snakker om? Det ikke dette her jeg blitt lært. Hva det han egentlig snakker om? Det ikke slik jeg tenkt. Og nettopp det. Ja, derfor jeg ønsker å fortelle deg det, fordi jeg har særlig vært med på å sette meg I frihet. Dette har vært med på å gjenopprette meg. Både rent fysisk så har det vært med å gjenopprette meg når jeg så dette her. Og for å studere, ikke studere hvem du ikke For dette her ikke deg lenger. Den negative siden ikke deg lenger. Men de positive sidene det. Så les det som åndens frukter For det deg nemlig nå. Du har dens natur nå. Du har åndens frukt nå.
Det er faktisk ikke frukter, det er frukt. Åndens frukt. Det er åndens frukt nå. Åndens frukt nå i deg, din natur, nå er kjærlighet, glede, fred, tålmodighet, vennlighet, godhet, trofasthet, ydmykhet og selvkontroll. Det er det som er din natur nå. Studer om det. Studer om kjærligheten. I 1. Korinther 13. Les om kjærligheten. Kjærligheten er vennlig. Den holder ikke på det onde. Holder ikke en liste over onde ting som har blitt gjort imot den, og så videre. Den tror alt, den håper alt, den tror det beste. Og det er din natur nå. Studer Jesus sin natur, for det er slik som du også har, den naturen som du også har fått. Slik som Gud er, slik som Jesus er, slik er vi nå i denne verden, står det i 1. Johannes. Og Peter snakker om dette her, at vi har fått fordel i guddommelig natur. At vår natur nå ikke er synder lenger. Og det er ikke halvt ondt, halvt god heller. Du har blitt en ny skapning. Ja, din sjel kan ha blitt programmert feil. Og du kan tenke feil. Du kan fremdeles velge å gjøre synd. Jeg snakker ikke om at du ikke kan synde lenger bevisst. Men det er noe i deg som ikke ønsker å gjøre det lenger. Den nye skapningen kan ikke synde, den som bor i deg. Den nye skapningen, den nye naturen. Men du kan fremdeles ta det valget om å synde. Du har fremdeles et valg fordi dine tanker er ikke programmert. Men det er ikke på grunn av din natur. Den naturen kan ikke synde. Men du kan velge å synde. Og det er ikke fordi du er ond, men det er fordi du har blitt feilprogrammert. Fordi dine tanker tenker feil, og du tenker på en feil måte. Og det er derfor du også gjør de feile tingene. Det er derfor du også gjør synd. Fordi du tenker feil. Du tenker feil om hvem du er. Du har egentlig et syndeproblem. Du har et identitetsproblem. Du vet ikke hvem du er. Hvis du virkelig oppdager mer og mer hvem du er, og det er det handler om. Det handler om fornyelsen av tankene. Det handler om å oppdage hvem du er. Og jo mer du oppdager hvem du er, jo mer vil du bli den du egentlig er. Du er ikke kjødet lenger. Du er ikke den onde natur. Du har korsfestet. Du er korsfestet med Kristus. Dødelegemet, det er syndelegemet, er blitt korsfestet med Kristus allerede. Du er død. Det er hva du er, det er en faktum. Den gamle naturen er død. Du har fått en ny natur, og denne nye naturen er lik som åndens frukter, som du kan lese om i Galaterne 5. Så les Galaterne gjerne 5, og les det gjennom det, og så se at, ok, halleluja. Dette her er ikke hvem jeg er nå. Dette er ikke min natur nå. For jeg skal alle arve Guds rike, for jeg er kristen, jeg tilhører Gud. Jeg har fått en ny natur. Jeg er korsfestet med Kristus. Derfor så skal jeg arve Guds rike, jeg vet at jeg skal det. Og dette her er ikke meg lenger. Når jeg blir sint, så kan jeg vite dette her. Hei, dette her er ikke meg. Dette er ikke hvem jeg virkelig er. Og så kan jeg gå til, selvfølgelig det er viktig å be om unnskyldning til de du har, hvis du har såret noen, så er det viktig å be om unnskyldning og så videre. Ikke fornekte det. Og du trenger ikke fornekte overfor Gud til Gud heller. Men vær ærlig med det og tenk gjennom det. Hvorfor ble jeg fri? Hvorfor ble jeg sint? Det er ofte det jeg gjør nå. Jeg tenker gjennom, hvorfor ble jeg sint? Og så finner jeg ofte ut at det hadde en forbindelse med en frykt jeg hadde. Jeg har blitt programmert med en frykt. Og hver gang jeg sporer tilbake igjen, så finner jeg alltid det at jeg finner tilbake at det er en frykt som jeg er redd for. Det er et eller annet som jeg er redd for. Det er en frykt som jeg har. Så bare vit det i dag. Det ble litt lengre enn jeg hadde planlagt dette her i dag. Men husk dette her, at du er en ny skapning. Du har fått en ny natur. Du er ikke kjødet. I denne delen, denne undervisningen som jeg har, seminaret som jeg vil ha, så vil jeg forklare også hva kjødet er for noe. Men kjødet er ikke din identitet lenger. Det er ikke en del av din identitet lenger. Det er en måte du tenker på. Og du kan følge etter kjødet, men du kan ikke være i kjødet. Og det er gode nyheter. Denne boka gir oss gode nyheter. Romerne 8 er gode nyheter. Det er ikke dårlige nyheter for deg. Det er gode nyheter. Galaterne 5 også er gode nyheter for deg. Det er ikke dårlige nyheter. Det er ikke fordømmende nyhetene. Det er ikke de fryktsomme nyhetene. Du trenger ikke være redd. Gud, han elsker deg. Han elsker deg så høyt at han ga sitt eget liv for deg. Jesus elsker deg så høyt at han ga sitt eget liv for deg. For å redde deg fra syndens makt. For at synden ikke skulle ha herredømme over livet ditt lenger.
Så husk dette her, Jesus elsker deg. Og husk å gå på bibelundervisning.com, få med deg også annen undervisning der, og få oss med deg, som sagt, meld deg gjerne på dette seminaret, eller få oppdateringer. Jeg kommer etter hvert til å legge ut en link der du kan melde deg på seminaret, men til for nå, så få med deg oppdateringer der. Og hvis du skulle ønske å gi en gave, vi er i behov av økonomiske midler, og du føler at du har blitt velsignet gjennom den tjenesten du har på nettet, så følg også fri til å gi en gave til oss. Og du kan gjøre det på Vips 990-354. På Vips 990-354. Og ønsker å ta med det også for å gi meg på Vips, så trenger du faktisk å legge meg til dette nummeret til din adresseliste på telefonen din, for at du skal kunne bruke Vips. For jeg er ikke inne på det med å betale hvis du skal betale et eller annet, ikke sant? Så du har tre knapper på Vips nå, helt øverst. Og bruk den som er til venstre. Du skal bruke den som er til venstre, ikke den som er til høyre. Så jeg skal bare si det. Men husk det. Mitt Vips-nummer er 990-354. Så Gud velsigne deg.